ikke for å skyte vekk ballen! Det var ikke meningen! Ballen er så liten! Hver dag skyter du vekk ballen! Å, hendene mine er så store! Nei, men jeg kan ikke hente den. Du vet hva som skjer. Hvis jeg går inn der, så kommer jeg kommer aldri ut igjen. Gå og hent ballen. Kan ikke du bare gjøre det, vær så snill? Hva er det du finner, Frodo? Hva er det for noe? Få se da. Få se. Det er en ring. Frodo, denne ringen er ekstremt farlig. Du må gå til Mount Fløyen og ta med deg sammen. Så må du kaste ringen der hvor alle turisterne tar bilde til. Snarast! Hvis jeg tar ett skritt til nå, så er jeg lenger borte fra St. Jakob enn jeg noen gang har vært. Kjære alle sammen, nåde være med dere, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til Ringenes Herre-gudstjeneste her fra St. Jakob kirke. I dag feirer vi gudstjeneste inspirert av J.R.R. Tolkiens fantastiske univers, hvor vi finner engasjerende karakterer og en sterk fortelling som mange av oss kjenner til. Ja, Ringenes Herre-fortellingen er en av de mest populære i vår kultur i dag. Men har du noen plass i en kirke, spør du kanskje. Vel, Jesus selv var opptatt av å bruke kulturen rundt ham, og brukte det aktivt da han fortalte om Gud og vårt forhold til ham. Han brukte lignelser, bilder fra hverdagslivet, så folk skulle skjønne språket som ble snakket, så de skulle forstå. Det er det samme vi prøver på her i dag. Vi er ikke her i dag for å tilbe Ringens Herre-serien, la det være klart. Men Middle Earth, Frodo og Sam, den onde ringen og kampen mot det onde, blir utgangspunktet for dagens lignelser. Dagens språk. Og dagens tema det sentrerer rundt dagen det er i kirkeåret, nemlig Kristi kongedag. La oss nå be om at denne gudstjenesten hjelper oss å rette blikket mot den største fortellingen og kongen som ga sitt liv for sitt folk. La oss vende oss til Gud
i bønn. Gode Gud, vi er samlet for å høre ditt ord. Be sammen og være nær deg. Vær nær oss alle med din hellige ånd. La bildene og fortellingene vi fascineres av peke mot deg og sannheten om våre liv. Gi oss lyttende ører, takknemlige hjerter og villige hender, så evangeliet om Jesus Kristus blir en kilde til glede og fornyelse i vårt fellesskap og våre liv. I Jesu navn. Amen. Av alle elementene som finnes ringenes herre, så er kanskje dette den mest spennende. Ringen, selve symbolet på ondskap i verden. For ringen, den påvirker selv de beste menneskene rundt seg. Den lukker det fram i de hver eneste en. Grådighet, misunnelse, sinne, egoisme. Ringen får det fram i selv de beste blant oss. Om du ser de som må deale med denne ringen, så kan du egentlig dele det inn i tre grupper. Du har de som tenker at jeg kan kontrollere den. Jeg kan gjøre noe godt med denne ringen. Så har du de som tenker at nei, akkurat den der ringen, vet du hva, det angår ikke så mye meg. Det får noen andre deale med, det greiene der. Og så har du de som anerkjenner at denne ringen, den påvirker oss alle. Det onde i verden, det kommer ingen seg unna. Vi må kjempe mot makten den har over oss. Vi må kjempe for å ødelegge det. Det finnes jo ondskap i den verden vi lever i også. Og vi vet jo hver enkelt av oss at av og til så er vi med og bidrar til det onde. Derfor synes jeg det er godt at vi kan starte hver gudstjeneste med å si høyt for Gud. Vi som er her, vi har gjort ting, vi har sagt ting, vi har tenkt ting som vi angrer på. Vi ber om tilgivelse, vi ønsker å kjempe imot. Så synger vi like etterpå Kyrie Eleison. Vi synger Gud, se oss, hjelp oss. Hjelp oss i våre liv og hjelp oss til å kjempe mot det onde, det som trekker fram det aller verste i oss. Det skal vi få lov til å gjøre nå. La oss vende oss til Gud og be om tilgivelse. Gud, du kjenner og elsker oss alle. Vi har gjort deg imot. Vi har glemt deg og det du vil vi skal gjøre. Vi har tenkt mer på oss selv enn på andre. Tilgi oss for Jesus skyld. Kyrie eleison.
Det står skrevet i evangeliet etter Matteus i det 25. kapittel. Da kan himmelriket sammenlignes med 10 brudepiker som tok oljelampene sine og gikk ut for å møte brudgommen. 5 av dem var uforstandige, og 5 var kloke. De uforstandige tok med seg lampene sine, men ikke olje. Men de kloke tok med seg kanner med olje sammen med lampene. Da det trakk ut før brudgommen kom, ble de alle trette og sovnet. Men ved midnatt lød et rop. «Brudgommen kommer! Gå og møt ham!» Da våknet alle brudepikene og gjorde lampene i stand. Men de uforstandige sa til de kloke, «Gi oss litt av oljen deres, for lampene våre slukner.» «Nei», svarte de kloke. «Det blir ikke nok til både oss og dere. Gå heller til kjøpmannen og kjøp selv.» Mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen. Og de som var forberedt gikk sammen med ham inn til bryllupet, og døren ble stengt. Senere kom også de andre brudepikene og sa, «Herre, Herre, lukk opp for oss.» Men han svarte, «Sannelig, jeg sier dere, jeg kjenner dere ikke. Så våk da, for dere kjenner ikke dagen eller timen.» Slik lyder det hellige evangelium. Våk, for dere kjenner ikke dagen eller timen. Denne fortellingen om brudgom og oljelamper kan være vanskelig å forstå. Men prøv å huske dette. Det handler om folk som venter på en viktig person. Og de blir trøtte, de kjemper mot søvnen mens de venter. Og når personen endelig kommer, så er det noen som er forberedt, mens andre mangler olje, altså det helt essensielle i lampa, for at den skal fungere. Det er Kristi kongedag, og jeg vil fortelle dere om 2 konger. Kanskje kjenner dere til dem, for de er herskere over hvert sitt rike i Middle Earth, hvert sitt menneskerike. Den ene heter Theoden. Han er konge i Rohan, hvor hestefolket, også kalt Rohirrim, bor. Den andre heter Denethor, og han er vel strengt tatt ikke en konge, han er riksforstander, for han hersker i Gondor, med hovedsete i Minas Tirith, den hvite byen. Og der finner du også det hvite treet, som profetien sier at det skal slå ut i full blomst når den sanne kongen atter en gang sitter på tronen. Denethor er altså riksforstander i Gondor. Han passer på tronen i påvente av at den sanne kongen skal komme tilbake. Theoden og Denethor. De 2 herskerne av Rohan og Gondor, menneskerikene. Kanskje husker du de som han snille og han slemme. For de møter begge 2 ganske store prøvelser og kommer ut av de ganske ulikt. Theoden ender opp med å gi sitt liv på slagmarken i kampen for det gode. Mens Denethor i en slags blanding av stormannsgalskap, fortvilelse og sorg, setter fyr på seg selv mens hans egen by, Minas Tirith, var under angrep av fienden. Hver gang jeg ser det hvor han setter fyr på seg selv og sin sønn, så tenker jeg, dette er jo en krisefyr. Når min time kommer, så vil jeg virkelig ikke være han. Jeg vil være som Theoden, han snille. Han som evner å legge til side sin egen fortvilelse og velger å kjempe for det gode. Og det ønsker vel alle å være, ikke sant? Han gode. Men vi vet ikke når vår time kommer. Det visste ikke disse herskerne heller. Både Theoden, kongen av hestefolket, og Denethor, denne riksforstanderen, de hadde i lang tid kjempet mot Sauron og de onde kreftene i verden. De var trøtte av kampen, og så opplever de plutselig enda større lidelser når de begge 2 ganske sånn plutselig mister sin førstefødte sønn. Deretter hører de ryktene om at en mann ved navn Aragorn skal, dette her er den kongen som profetiene har fortalt om. Han skal komme og gripe makten, og de blir ikke glade, nei, de kjenner seg trua, redde for å miste sin egen makt og posisjon. Og samtidig med alt dette så opplever de fremdeles det at fienden prøver å ta landet fra dem. Sauron, Saruman,
begge to kommer for å utrydde menneskerikene Rohan og Gondor. Disse herskerne møter kort sagt flere kriser enn noen kan forventes å takle. Theoden ender opp med å gi sitt liv for sitt folk, mens Denethor gir opp kampen og tar til slutt sitt eget liv. Ondskapen og krisene i Ringenes Herre, de er håndfaste og fysiske. Vi har kanskje ikke en fysisk ring hengende rundt halsen, og orker står ikke og banker på inngangsdøra vår. Men vi opplever like fullt ting som fyller oss med frykt og fortvilelse. Kanskje opplever du evig prestasjonskrav på jobb eller skole. Kanskje opplever du utseendepress, ensomhet, fysisk eller psykisk sykdom. Kanskje kjenner du på håpløshet i møte med verdens store utfordringer, på klima, svekking av demokratier, fattigdom, kampen mot fake news. Kanskje er du sliten av å kjempe, eller sliter med å se håp for framtiden. Theoden og Denethor, når de er i sitt mørkeste, får begge besøk av Gandalf den hvite. Gandalf den oppstandne. Og det er et overraskende besøk, for de kjente ikke timen. Som vi vet, a wizard arrives precisely when he means to. Verken før eller etter. Og Gandalf, han kommer i riktig tid. Han kommer med lys i mørket. Han bærer med seg et budskap om at selv nå, i mørket, er det håp. Et budskap om at det onde kan beseires. Og Aragorn, kongen det er profetert om, han skal endelig innta tronen. Denethor evner ikke å skimte lyset, eller å høre dette håpet. Han er for langt nede i elendigheten, oppslukt av sin egen sorg og selvopptatthet. Og budskapet om at denne kongen skal det blir dråpen. Ikke snakk om at han skal gi slipp på sin egen visdom, sin egen makt, til fordel for denne andre. Denethor møter Gandalf på samme måte som vi ser han møter både Pippin og sine egne sønner. Han møter dem ikke med vennlighet eller kjærlighet, men spørsmålet: hvordan kan du tjene meg? Theoden derimot, han kjemper jo også med sin sorg og sin stolthet. Men i det Gandalfs lys i all sin prakt får treffe ansiktet hans, så er det som om mørket kastes bort fra øynene hans. Han kan igjen se kjente ansikter rundt seg, og han kjenner igjen niesa som han har tatt under vingen sin da hun mistet foreldrene. Og han ser at dette er et ansikt jeg husker. Det er et ansikt jeg er glad i. Så er det ikke sånn at Gandalf kaller Theoden tilbake til en verden hvor alt er godt. Sønnen hans er død. Fienden banker på døra. Men lyset har likevel vekket noe i Theoden. Noe som hjelper han å finne tilbake til seg selv. Og med det klarsynet så evner han også å vinne over sin stolthet, følge Aragorns råd og vie seg selv og sitt folk til kampen mot Sauron. Sammen rir de, Aragorn og Theoden, til kampen som blir det avgjørende slaget mellom godt og vondt på Pelennor-slettene. Så de responderer som de har levd. Denethor, han ser innover. Meg. Min ære, min makt, mine bragder. Mens Theoden ser ansiktene rundt seg, evner å ta et steg til siden. Gi plassen til kongen med stor K. Søke å følge, søke å tjene. Vi vet ikke når timen kommer, men vi vet hvem kongenes konge er, og vi vet hva han spør om. Jesus sier: følg meg. Han utfordrer oss til å øve oss i nestekjærlighet, leve for mer enn oss selv, gi Gud kongestolen i våre liv. Og samtidig sier han at han vil gå med oss i det som er våre liv, våre kamper og vår smerte. Kanskje er det olja som Jesus snakker om,
det helt essensielle for at en oljelampe skal funke. En kjærlighet i oss, som kan settes i fyr av Jesu lys og kaste mørket bort. Så vi evner å løfte blikket fra oss selv, se verden rundt oss og ta følge med Jesus. En fascinerende og fantastisk ting med Ringenes Herre-serien er at de to personene jeg nå har snakket mye om, disse herskerne, de er egentlig bare bakgrunnsfigurer. Bikarakterer i historien om to vanlige hobbiter fra The Shire. For selv om kampen på slagmarken er viktig, så er det sånn at det virkelige miraklet i Ringenes Herre-historien skjer på hvert skritt Frodo og Sam tar på veien for å ødelegge ringen. For hvert skritt Frodo tar, så velger han å kjempe mot det onde i seg selv, som ønsker å ta ringen. For hvert skritt Sam tar, så velger han lojalitet til sin mester og gode venn, framfor å beskytte seg selv. De to bæres framover av oppmuntrende ord fra Gandalf, troen på at andre kjemper med dem, og støtten de finner i hverandre. I Frodo og Sam så ser vi det klart. At kampen for det gode, mot det onde, den vinnes ikke av konger og herskere. Nei, den vinnes av vanlige folk. I mange små slag i hverdagen. Folk som evner å leve for mer enn seg selv, båret fram i fellesskap med Gud og sine medmennesker. Mennesker fylt av kjærlighet, eller olje, om du vil. Så kom med det som er deg, ditt liv, din øks, din bue, ditt sverd. Dediker det til kampen mot det onde. La livets lys få tenne flammen i deg. Og bli med i the fellowship, brorskapet, hvor kongen er han det var profetert om. Han som får det hvite treet til å slå ut i full blomst, og som setter oss fri til å være dem vi egentlig vil være. Gud, vær det syn som min.
La oss sammen bekjenne forsakelsen og troen som vi døpes til. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, stå opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Home is behind, the world ahead, and there are many paths to tread, through shadow to the edge of night. The stars are all alight, mist and shadow, cloud and shade, all shall fade. Fysisk Ringens Herregudstjeneste i Sankt Jakob har vi bønnevandring med en rekke bønnestasjoner som er inspirert av det fantastiske universet som Ringens Herre er. En bønnevandring er ikke like lett digitalt, men vi vil nå vise dere noen av stasjonene med håp om at det kan være til glede og inspirasjon der hjemme. Det går an å oppleve Gud som blir sett av Saurons harde øye. En mektig, nådeløs kraft som overvåker alt, gjennomskuer deg, ser deg i dine svakeste og verste øyeblikk. Bibelen forteller oss at Guds blikk er ganske annerledes, fullt av nåde og kjærlighet. Om du vil se deg selv med Guds blikk, kan du se i speilet vi har satt opp her. Alle medlemmene av Ringens Brorskap får med seg gaver fra alvene i Lothlorien. Redskaper og ord som skal styrke dem i vandringen videre. Vårt håp og vår styrke er knyttet til han som får det hvite treet til å blomstre. Derfor tar vi med oss en blomst fra treet, med Guds ord, for å få styrke og mot i vår videre vandring. Selv en gave av Galadriel. Erendils lys. Stjernelys på flaske. Med ordene måtte den lyse for deg på de mørkeste plasser når alle andre lys slukkes. Jesus sier, jeg er verdens lys. Den som tror på meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Kanskje vil du der hjemme tenne et lys for deg selv eller noen du tenker på. Når vi ser Frodo bære ringen som blir tyngre og tyngre, så ser vi tydelig hva det kan gjøre på en person å gå og bære på noe.
Vi ser også lettelsen når han endelig forkaster den fra seg. Jesus sier, «Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Hvilke tanker, bekymringer og bønner vil du legge fra deg? Ved Jesu kors kan vi legge fra oss det vi bærer på.» Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Jeg roper, vil du følge meg?
lengsel med nåde på en ukjent vei. La de ord som jeg har sagt folde ut sin skapermakt. Tross din tvil og selvforvalt. Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Da nærmer vi oss slutten på denne Ringenes Herre digitalgudstjenesten. Men før vi avslutter skal dere få høre en siste sang. Det finnes nemlig i Ringenes Herre-universet et himmelhåp. Og det blir tydelig en gang når Pippin tror at nå nærmer det seg slutten på min reise. Og han sier til Gandalf som sitter ved sin side, «Åh, Gandalf, jeg trodde ikke det skulle ende sånn her». Og Gandalf ser litt sånn overrasket bort på en ende. Reisen slutter jo ikke her. Døden er bare en ny sti, en vi alle en gang må gå. Så forteller han om et fantastisk evig grønt land, for han har nemlig vært der, hvor det er ro, det er en fantastisk soloppgang, og du kommer dit til å seile ut over havet, into the west. Your
shadows fall in out of memory and time. Don't say we have come now to the end. White shores are calling.